podcast i gang på gang. Nei. Jo. Jo, tydeligvis. Den begynner nå. Ja, den begynner nå. Ja, den begynner nå hvert øyeblikk. Ja, da starter vi igjen. Ja, hei. Velkommen. Hei og kom, Daniel. Simen, og velkommen til 3. episode av vår podcast. Ja, woohoo! Og i dag tenkte vi bare snakke sånn løst om hvordan vi har hatt det denne uka her. Ja. Og litt morsomme historier og forskjellige ting da. Mm. Så hva skal vi starte med? Hva tenker du om denne uka her? Hva har du gjort? Vi har sett mye fotball, i hvert fall. Ja, det har vi. Det har vi. Tottenham vant mot City. Det gjorde de, vant. I går for oss. Ja, det var ganske flaks at Tottenham vant, egentlig. Ja, vi hadde 3 skudd og 2 på mål. Ja. Vi skåret 2 mål, og City hadde 17 skudd. Og 5 på mål. Men Tottenham skåret, fikk de 2 sjansene etter at City fikk rødt kort. Ja. Så vi måtte ha et rødt kort til. Og så skulle City ha 2 røde kort. Ja. Det skulle de hatt. Stirling skulle ha et rødt kort. Ja. Men det var jo Bergvin da, som er nye signeringen til Tottenham, som skårte første mål. Og så skårte Son. Så det blir spennende, så følge med på han i Tottenham i hvert fall. Ja, det blir det. Mm-hmm. Og hva har du gjort på skolen? Mye forskjellig, egentlig. Kan du prøve å utdype det litt mer? Jeg hadde fremføring. Engelsk fremføring, ja. Og hvordan gikk det? Det gikk sammenpasset. Ja? Ja. Jeg har redigert mye på jobb. Det er veldig forskjellige dager. Noen ganger har jeg veldig mye å gjøre. Og noen ganger har jeg ikke så mye å gjøre. Vi er mye på filmoppdrag og filmer forskjellige ting. Og jeg er med og filmer, for det er kun på en måte, det er jeg og en annen som er redigerere der, som redigerer. Og da redigerer vi masse reklamefilmer og mye, mye forskjellig da. Og de reklamefilmene da, de legger vi ut på nettsidene til der jeg redigerer. Og vi legger det ut forskjellige steder, og så er det folk som, eller firmaer da, som trenger de reklamefilmene, og som vi lager for da. Foreløpig, det er på en måte i oppstartsfasen, så vi har ikke begynt å ta penger for den da, men etter hvert så skal vi gjøre det. Og det synes jeg er kjempegøy, jeg lærer veldig mye. Og jeg har mye nyttig å lære de andre som jobber der. Jeg har ikke jobbet der så lenge, så det er litt gøy å kunne være med og starte opp noe kult da. For det blir jo bedre og bedre for hver dag. Og det er mye samarbeid da. Pause? Er det pause nå? Åja, er pause over allerede, ja. Mm. Vi kan jo snakke, det var noe som skjedde på fredagen. Ja. Hva skjedde på fredagen egentlig? Fotballgreier. Fotballgreier. Overgangen. Deadline day. Ja. Som vi satt og skikket på litt i gang. Det skjedde ikke så mye. Så ikke den siste timen bare? Ja. Eller noe? Ja, halvtimen. Ja. Og den siste halvtimen så holdt de på å signere Igalo. Ja, United. Og så hadde de også kjøpt Bruno Fernandes. Ja. Det var veldig mye rundt om han skulle signere for United. Men til slutt så ble han signert. Så det var Solskjær og alle United-fans veldig glade da. Mm. Og så fikk vi en ny nordmann i Premier League. Sander Berge til Sheffield United. Sander Burger, ja. Som de kaller den. Sander Burger. He's Norwegian. He plays with John Egan. Ja, det var nesten sånn den gikk da. Og Solskjær er fortsatt ikke at the wheel enda i hvert fall. Nei. Ikke helt. Sheffield United er faktisk foran Manchester United, akkurat nå. Så det er ganske sykt at det ligger på 5. plass, eller 6. plass tror jeg det var. Det er i hvert fall utrolig bra gjort av Sheffield United å ligge der de ligger nå. Mm. Så de trengte Sander Berge også. Han har blitt godt tatt imot allerede da. Mm. Han spilte 6 minutter cirka eller noe. Ja. Det er ganske bra det. Mm. Og Liverpool vant 4-0, 2 mål av Salah, og det var en gøy kamp. Ja. Første gang så var det ganske jevnt, og da var det nesten Southampton skårte også. For de har jo Danny Ings, som er en tidligere Liverpool-spiller. Han skårte nesten da.
Men heldigvis gjorde de ikke det, så det ble 4-0. Hmm. Og det er jeg veldig glad for, da. Og United spilte 0-0 forresten. Ja. Hvis dere lurer på det. Og Bruno Fernandes spilte første kampen, da. Ja, jeg vet ikke om han spilte hele. Nei, men han fikk... Jeg tror han faktisk spilte. Jo, han spilte hele. Ja, han, det var der... Ikke derby, men liksom... Debuten hans, da. Mm. Pause? Er det pause nå? Åja, er pause over allerede, ja. Mm. Haaland stopper jo aldri å score han, så han skorter jo 2 mål til han. Mm-hmm. Han bare skorer og skorer. Ja. Jeg lurer på når han skal stoppe å score, egentlig. Mm. Det er bare kul for Norge, da. At nordmenn gjør det så bra for tida. Mm. Kanskje vi kan begynne sånn Haaland minutt for minutt? Nei. Nei. Minutter med Haaland. Ja. Haalands minutt. Mm. Kan vi snakke om han i et minutt? Må... Pause? Er det pause nå? Åja, er pause over allerede, ja. Mm. Og så har vi en veldig kul ting. Vi har en konkurranse med pizzabakeren, mm. som dere kan vinne en pizza på, da. Og den konkurransen foregår på Instagram-siden vår, så ja. Og vinneren blir trekt, i hvert fall til neste episode. Ja. Vi kommer til å legge det ut på Instagram, hva konkurransen går ut på. Ja, det blir... Mm. Så dere må gå inn på vår Instagram-side mm. til podcasten vår, som vi kommer til å linke ned i beskrivelsen. Og så linker vi Instagram vår på podcasten. Ja, det var det jeg mente, liksom. Det var det jeg tenkte på. Så hvis dere vil vinne gavekort på pizza, så må dere bli med der. Hva heter vi på Instagram? Det er det... Det skal vi sjekke. Ja, sjekk du. For jeg har det ikke i huet akkurat nå. Men vi heter jo et eller annet. Ja. Daniel og Simon. Med små bokstaver. Ja, Daniel og Simons podcast. Så da får du gå inn der og så se hva konkurransen går ut på. Vi kommer til å være noe... Dere skal gjette eller kommentere. Og så trekker vi ut en random vinner til neste podcast, da. Mm. Og pizza er digg til alt. Enten det er med tanke på dere skal se en fotballkamp med venner, spise pizza. Pizza er veldig digg når man skal se på fotball. Vi spiser mye pizza, og vi synes blir nesten aldri lei av pizza, egentlig. Nei, pleier av pizza... Når det er Champions League, pleier vi å ha pizza i hvert fall. Champions League-sangen og... Pizza, det er... Digg, ass. Pepsi Max. Ja. Må Pepsi Max, for det er sponset. Nei, det er jo ikke sponset. Nei, de sponsorer Champions League. Ja, selvfølgelig, det gjør de. Men de sponsorer ikke oss. Og så nå kan jeg begynne å drikke øl. Så jeg har begynt å drikke øl når jeg ser på fotball nå. Så da kommer det til å bli pizza. Og jeg har aldri smakt pizza og øl sammen før. Så... Det blir spennende, for det er veldig kult. Jeg bare har litt te. Dere hører sikkert at jeg er litt grann sånn forkjøla. Eller, jeg har litt vondt i halsen i hvert fall. Så det er ingefær te, da. Det er veldig bra. Det er veldig bra for forkjølelsen. Eller, jeg er ikke forkjøla på en måte, men det er bra for halsen, da. Ingefær er veldig bra. Og brokkoli, det er også veldig sunt og godt, men... Jeg møbla det faktisk i helgen. Da møbla jeg brokkoli. Pause? Er det pause nå? Åja, er pause over allerede, ja. Mm. Vi kan jo... Den der serien vi begynte på, Daniel. Hvor var det den het, ja? Vi har begynt på to. To serier? Ja, en som heter Ragnarok. Ja. På Netflix. Det er en norsk Netflix-serie. Mm, den så vi på lørdag. Ja. Så de to første episoderne. Mhm. Og jeg så likte den serien så langt. Ja. Og så begynte vi på forrige uke. Ja. På en måte. The Island. Ja, The Island. Island eller Island. Det handler om noen som har stått opp på en øy og ikke vet hvor de er. Mm. Og de prøver å overleve, men så skjer det noe uventet at de uenige våkner opp i et fengsel. Mhm. Og så er det sånn at de ikke er på den øya, på en måte, i virkeligheten, da. Den er veldig... Det er vanskelig å skjønne noen ting, egentlig. Den er ikke mening i det hele tatt. Nei. Ikke. Det er den rareste serien vi har sett. I hvert fall jeg har sett. Mm. Vet ikke om du har sett noen rarere serien, du? Nei.
Ja, det er, vi så en serie som heter Sex Education. Ja, den er litt morsom. Er den er kul da. Ja, den har en ny serie nå. Ny sesong. Ja. Jeg har ikke sett den da. Det er liksom, det er morsomt å se også, serien da. Vi har jo egentlig mye på navn da. Et ja. Typical eller hva den heter. Ja, en serie, det handler om en som er artist. Og så... Og litt om søstra, sant? Ja. Det er en komedieserie, så den, den er veldig bra og morsom. Ja. Og veldig kul. Det handler om at det er liksom søstra... Vi føler at du får litt lite oppmerksomhet i forhold til... For han, gutten, får mest oppmerksomhet, da, føler hun. Og så holder han, prøver han på å finne en kjæreste da, å være sammen med. Men i serien så er ikke det så lett for han å få tak i det. Nei. Men vi får se hva som skjer videre i den serien da. Den er ganske morsom den også. Den er det. Faktisk. Det er veldig mange bra serier for tiden, synes jeg. Nå elsker vi å se på morsomme og humor og sånt da. Ja, vi er veldig glad i humor. Og jeg er ikke så glad i sånne skrekkfilmer og sånn. Nei, det hater vi. Begge to. Ja, men du, synes jo du har jo lyst til å se det flere ganger. Ja, jeg har lyst da, men det er egentlig skummelt. Ja, det er liksom veldig lyst til å se, men når vi kommer til å se den, så bare, nei, jeg tør ikke. Jeg tror, vi så på LAN, så så vi på, hva heter den da? Jigsaw. Jigsaw. Men jeg tror det var en remake av den ekte Jigsaw-filmen. Jeg er ikke helt sikker. Den synes jeg liksom, jeg vil ikke se på den en gang. Men når vi så den, den var jo ikke, den var nesten ikke skummel egentlig i det hele tatt. For han skummel hadde liksom maska på bittelitt, men så tok han av, da var det ikke noe skummelt lenger. Så... Pause? Er det pause nå? Åja, er pause over allerede, ja. Ja. Det er sykt mye kamper. Det var jo også Real Madrid mot Atletico Madrid. Ja, selvfølgelig. Den kampen må vi ikke glemme å snakke om. Der vant Real Madrid vant 1-0. Ja. Scoring av Benzema. Det var vel ganske jevn kamp, var det ikke det? Jo, det tror jeg. Jeg så ikke kampen selv, men da satt vi på O'Leary's og så på Liverpool-kamp. Og Haaland samtidig. Ja, faktisk. Vi så på Haaland samtidig. Og så var det jo Leicester mot Chelsea. Ja. 3-1 mot fjerdeplass. Ja. Og der ble det 2-2. Det ble det. Og Rudiger skåret vel 2 mål, tror jeg. Oi, han gjorde det, ja. På heading. Kult. Nå var Rudiger 2 mål. Og så var det... En annen kamp før den Tottenham-kampen, som vi snakket om tidligere i dag. Ja. Arsenal Burnley. Hvordan gikk det der egentlig? Det husker jeg ikke. Det ble 0-0. Det ble 0-0, ja. Kjedelig for de som betalte penger for å dra på den kampen, så blir det ingen mål. Ja, det er kjempeskjedelig. Det ble mange mål på den kampen vi på. Ja. 5-4-3. Da vant vel Tottenham 3-2, gjorde du ikke det? Ja, 3-2 var det. Da møtte vi... Det var utrolig gøy. Det har vi ikke snakket om på podcasten. Men det har vi jo faktisk ikke. Men det er noe som... Det er vært video større, på da. Ja, det er større for pappa å møte de legendene. Fordi det er på en måte han vet mer hvem de er enn... Men det. Jeg vet veldig, veldig godt hvem de er nå, egentlig. Ja, ok. På en måte. Ja, jeg visste ikke helt hvem de var. Så det var merkelig å møte så store Tottenham-legender. De sa jo veldig flinke i engelsk, så... Det er hyggelig å høre, da. Fordi vi har jo norsk kanal, og vi synes ikke det er, jeg synes det er litt flaut å snakke engelsk, egentlig. Jeg synes ikke det er så flaut. Nei, det er jo, man hører jo på en måte at man er norske, da. Man snakker jo veldig sånn norsk-engelsk. Ja, det hørte jeg på. Hvertfall de fleste norske. Intervjuet Sander Berger. En annen ting. Very good to be norsk. Ja, very good. Min, it's not the fart that smells. It's not the fart that kills. It's the smell. Ja, det er Petter Solberg. Eller et eller annet. Ja, Petter Solberg. Ja, nå er det. Peter Solberg. Ja. Er det noen som støvsuger her nå? Som lager smoothie her inne? Ja, det er selvfølgelig det er noen som lager smoothie. Ja. Passer perfekt når vi skal lage podcast, vet du. Og så lager enda høyere lyd. Perfekt. Ok, En som er veldig god til å snakke et språk hvor han spiller, er Martin Ødegaard, da. Han er veldig flink til å snakke spansk. Jeg baker. Han snakker flytende spansk, nesten. Det er ganske sykt å høre på. Du sa fransk, ja. Det er ikke så vanskelig. Der er det ganske vanskelig å høre at man er norsk. Hola. Hola, señorita. Nei. Español.
Yay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, goodbye. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Ja. 11. Vi har jo vært ganske langt over hele verden. Ok, nå skal vi prøve å tenke ut alle landene vi har vært i. Vi har vært i Tyskland, Danmark, Norge. Vi har vært i Tunisia. Jeg sa Tyskland. Tunisia. Tunisia. Norge. Vi er født i Norge, så vi har vært ganske lenge i Norge. Ja. Og så har vi vært i Spania. Spania. Vi har vært i Frankrike. Frankrike. Vi har vært i Frankfurt. Nei, det er Tyskland, selvfølgelig. Belgia. Østerrike. Ja, og Belgia. Østerrike. Og Nederland. Vi har faktisk kjørt forbi Nederland. Var det ikke der det var så mange... hva heter den? Bunnies? Kaniner. Kaniner, ja. Canis. Canis. Caniners. Caniner. Nei. I fitt... ja, fitteren. Hva du sa i går. Ja. Det var... Vi skulle spise taco. Nei, vi skulle lage niste til i dag. Vi skulle lage taco. Vi skulle lage taco. Pakke de sammen, taco og så... niste. Skulle putte i matboksen, og så sa han... Og det passet ikke bra. Og så da sa jeg noe morsomt, men det skal vi ikke si her. Nei. Vi trenger ikke det. Nei. Det var bare noe morsomt jeg sa. Vi må prøve å ikke bli for mye banning og slike ting. Nå er jeg sikkert veldig spent på hva det var, men... Den koppen der har jeg vinner. Ja, Radio Norge-kopp. Eller vinner. Du ringte inn og avpå som quiz. Eller, ja, du skulle... Hva het den? Hva var det man gjorde der? Når du vant, du skulle ringe inn og... Si. Tenker du litt? Ja, de skulle si fem ord, og så skulle de si det igjen, da. Oi, det var mye honning. Pause? Er det pause nå? Åja, er pause over allerede, ja. I første episoden så var det en som heter Tobias... Vi har jo ikke snakket så mye om... Egentlig. Tobias Grell. Og han spurte om vi kunne snakke om verdensproblemer og klima. Vi snakket litt om verdensproblemer og klima i første episoden. Vi glemte å ta med kommentarene, men vi på en måte snakket om det du skrev, da. Tobias Grell heter han. Koselig at dere skriver inn ideer på hva vi kan snakke om. Vi må prøve også å snakke om ting som er litt ektefølt på en måte, da. Som det er lettere for oss å snakke om. Og det er veldig mange som har skrevet mye bra om podcasten, og mye kritikk. Og vi er veldig glad for konstruktiv kritikk. Tinnus! Ja. Tinnus! Det var, jeg må svare med en gang. Ok. Du bare fikk en kul melding av som hadde pusen som mamma har hos oss. Nei, hos seg. Mammaen vår, da. Hun har en puskatt som heter Tinnus. Men så sendte melding av den katten før, da. Det var kult. Det var litt morsomt. Nå bare sendte vi melding til mamma. For å sende bilder og vise katten. Som hun som eide den før sendte bilder av oss til nå. Fra den var mindre, da. Det er litt sprøtt. For det er jo over et år siden vi fikk den. Eller mamma fikk den katten også. Den har vi faktisk hatt med på video. Den er veldig søt. Han heter Tinnus. Da har vi fått sendt meldingen ferdig. Det er litt rart. Hva spesielt? Da må vi sende tilbake hvordan han er nå. Ja. Ja. Men hvordan er vi her? Hvordan er det her i verden akkurat nå? Jeg vet ikke helt. Verden er sånn den er. Ja. Ja. Vi skal ikke beatboxe nå. Ok. Ja, nei, jeg skal ikke gjøre det. Men jeg liker å beatboxe. Og jeg liker å tenke at jeg er flink. Men du synes kanskje ikke det. Akkurat. Du er ikke så glad at jeg gjør det. Det er så ubehagelig vondt i halsen. Det er det. Det er veldig mange som blir forkjølet. Jeg har aldri hatt influensa. Eller noe sånt. Hva heter den? Hva heter sånn annen man har? Virus. Nei, ikke koronavirus. Nei, ikke. Det har jeg aldri hatt. Det er veldig få som har hatt det. Ja, jeg sa det ikke. En gang. Det er ikke alltid, da. Nei. Og så er det mye at det er mange som tuller om koronaviruset.
Og så har jeg sagt at, lest at noen synes det er teit at noen gjør det. Men det er jo... Det er jo litt morsomt, men samtidig er det ikke så morsomt å kødde med koronaviruset, for det er mange som dør av det. Og det er ikke noe gøy å kødde med sånne ting. Og så er det folk som... Det de tuller med da, er at liksom det hjelper å drikke mer korona for å få korona vekk. Men det er jo ikke korona-ølen som gjør det. Nei. Det er det ikke. Det er mange som tror det. Men ja, det er mye humor. Det er masse forskjellig man kan kødde med, og masse man ikke kan kødde med. Men det er mange som har forskjellige meninger om hva som er morsomt da. Det er det jo selvfølgelig. Det er forskjellig fra alle til alle, det. Fra person til person. Vi føler egentlig at vi har ikke så mye mer å snakke om som vi har gjort denne uka her, egentlig. Nei. Kanskje det er mer å snakke om neste uke. Ja. Ja. For det kan jo være, noen ganger så kan denne episoden være litt korte hvis vi ikke har så mye å snakke om. Ja. Eller ikke mye som har skjedd, liksom. Det er jo en ting som også har skjedd som vi ikke har snakket om. Det er Superbowl, da. Ja. Ja. Det var det Shakira og Jennifer Lopez som var hovedpausenummeret. Og så var det ikke... Hedra jo Kobe Bryant også. Og datteren til Kobe Bryant. Og så var det vel datteren til Jennifer Lopez som stjal showet i pausa der. Du sang sammen med mammaen, Jennifer Lopez. Ja. Nå husker jeg ikke hvilket lag som vant. Hvordan finner man det ut på den appen da? Eller på den TV 2, det er alle fotballkampene her. Jeg vil liksom ikke si feil. Donald Trump, han skrev gratulerer til feil lag på Twitteren sin. Så vi skal ikke gjøre samme feilen. Vi må bare finne ut hvem det var som vant. Which team won Super Bowl? Jeg har ikke så mye peiling på det, så jeg følger ikke med på Super Bowl egentlig. Ja, hvilket lag vant? Med Kansas City Chiefs. Ok, ja. De vant nå. Det var 50 år siden siste gang de vant, faktisk. Oi, bang. Det var 50 år siden de siste gang vant en Super Bowl. Og så vinner de på 50-årsjubileumet. Ja. Det er ganske kult, det. Det er en bra måte å feire på, da. Liverpool kommer vel til å vinne 30-årsjubileumet sitt, Odi? Ja. Mest sannsynlig, da. Men, ja. Yes, da sier vi ha det, og så snakkes vi neste podcast! Ja, ha det bra! Goodbye, folks! See you later! Alligator. Ja, da var episoden ferdig også da. Ja, da er det ikke noe mer her å gjøre i hvert fall. Nei, da stikker vi da. Ja, ha det. Ha det bra. Ha det. Oi, shit, da er vi ferdig nå.